koster den på kakaoen? Den koster en kakaotre, eller? Nei, den koster... Er det forskjellen på hvor mye de koster? Riktig, det forskjellen på hvor mye. Og det det som oppgaven her da. En viktig motivasjonsfaktor for de fleste elever, det at det en sammenheng mellom det de legger innsats i, og det som får en form for anerkjennelse gjennom vurdering. Og vi kan ta et eksempel der som for eksempel en elev bruker mye tid og innsats til å skrive et innholdsmettet essay, så bør ikke vurderingen være rettet utelukkende mot rettskriving. Da blir det et misforhold mellom det eleven har lagt sin innsats i og den kompetansen han eller hun har vist, og det som blir vurdert. Eller i hvert fall hvis du har gjort en sånn stor oppgave og brukt lang tid på den, og så kommer de med bra jobba. Du blir ikke stolt da? Nei. Det å kun få tilbakemelding på at du skriver fint når du har jobba lenge med en sånn oppgave, det kan egentlig drepe motivasjonen litt, føler jeg også. Så jeg tenker at en god vurdering med på å hjelpe dem til å bli bevisste på hva de må jobbe videre med. Mm-hmm. Får vi sånn oppgave her på tentamen? Ja, det kommer ligningssett. Det gjør det helt sikkert. Det føltes jo som en typisk oppgave man får på tentamen. Eller, fordi ja, vi har jobbet mye med det, og jeg føler alt vi jobber med kommer mest sannsynlig på tentamen. Det vi jobber mest med, da. For vi har jobbet med det her over en lang tid nå. Det skal gi hverandre en vurdering, og så skal vi prate litt sammen etterpå. De kravene vi hadde da dere skulle lage dette dataspillet, og det var jo et tema dere fikk lov til å velge selv også, så skulle dere ha med hvordan spillet var bygd opp, hva var handlingen i spillet, og historien bak. Og så har vi satt opp noe hvordan vi skulle vurdere den teksten vi lagde. Der har jo dere vært med på å lage vurderingskriteriene som ligger her. Vurderingskriterier er kjennetegn på måloppnåelse. Og gode og passende vurderingskriterier bidrar til å gjøre læringsforventningene eksplisitte eller synlige for elevene. Og dermed så kan disse kriteriene fungere som et kompass som gjør det mulig for elevene å vite hva som forventes av dem og hvilke ferdigheter de skal legge innsatsen sin i. Når vi jobber i temaboka så har vi noen viktige kriterier vi må jobbe etter. Hva er det som er viktig når vi skal skrive, og vi må huske på når vi skal jobbe i temaboka? Amalie? Å huske farge på overskriften og farge på tegninger og skrift. Du skal ha farge på overskriften, og hva slags bokstaver skal overskriften skrives med? Store bokstaver. De store bokstavene, og så skal de ha farge etterpå. Det må være veldig tydelige kriterier, tenker jeg, sånn at elevene vet hva det er de skal gi tilbakemelding på. Og med de yngste elevene, så når vi begynner å øve på de tingene der, så er det bare lov å komme med noe som er bra. De får ikke lov å på en måte finne feil på hverandre. Dere også, når dere begynner å bli ferdige nå, dere kan se på hverandres bøker. Og da ser dere på, har vi husket å hoppe over linje? Det hadde du glemt nå. Da husker du det neste gang. Her husket du det. Mm. Veldig bra. Teksten var en god fagtekst fordi den inneholder masse fakta om temaet. Og så har du skrevet at den har overskrift og temaoverskrifter. Og teksten er også delt i avsnitt, sånn at det blir enklere å finne fakta om en ting. Det er kjempefint at du skriver hvorfor det er bra. Det er supert. Ja. Men du synes at han mangler en avslutning. Ja. Så det er noe han kan jobbe med. Mm. Men, og dette er et stort men, vurderingskriterier har også noen fallgruver. En fallgruve er at det ofte blir for mange av dem. Og en annen fallgruve er at de blir for detaljerte. Og gode vurderingskriterier de er ikke en oppramsing av gjøremål. Da følger elevene en oppskrift fremfor å utforske, kanskje fremfor å gå noen omveier og å lære. Så for lærere så blir det viktig å balansere behovet mellom kriterienes klarhet på den ene siden, og da tilbyr jo elevene en viss forståelse av hvilken retning de skal gå for å nå målet sitt, og på den andre siden en viss vaghet, slik at elevene skal kunne ha et nødvendig handlingsrom og handlingsmuligheter innenfor en oppgave eller et tema. For hvis ikke det er noe vagt, så har de heller ikke noe å strekke seg etter. Så det jeg vil at dere nå, vi skal snakke sammen i gruppene, er det målet oppnådd at
Er det sånn at du kan si «Jeg forstår hvordan en enkel elektromotor skal fungere, selv om kanskje ikke den fungerte 100% på vårt bord? Vet jeg hvordan den skal fungere?» Vi skal gjennomføre strøm inn i strømmen fra batteriet går jo inn i bindersen som går til den spolen. Så blir det en bit av magneten som går rundt. Ja, det vel enkelt forklart. Jeg tror at vi har forstått det. Ja. Den målet er nådd. Så hvis man får en 6 uten tilbakemelding, så hadde jeg vært fornøyd, liksom. Men hvis man får en 3 uten tilbakemelding, så blir man en dritsur.